alle sammen, og velkommen til Clash Royale video. I dag så skal jeg prøve et dekk som jeg er veldig dårlig på egentlig. Men la oss bruke litt X-bue, så la oss bare hoppe inn i kampen. Og så ser vi hvordan det går. Vi møter Lori. Lori med lykke til, hashtag tommel opp er veldig viktig. Vi begynner med Expo Inferno Torn. Han kjører prinsesse, så da gjør vi den der. Ok, han kjører rett på der, han. Ok, rett på vel, gutt. Så lenge vi får ut tingetang her, så er vi fornøyd. Han fikk litt damage på meg, han fikk veldig mye damage på infernetårnet mitt. La oss bare se hva han kommer til å legge ut. Baby Dragon. Baby Dragon, nå har ikke jeg noen som kan ta og beskytte den enn den der. Så la oss bare gjøre slik. Jeg har litt lyst til å prøve å få ut X-buen min, men det kan jeg ikke love at jeg kommer til å klare, fordi han har litt kort der, skal jeg si, bare måten, sånn da er ikke koster så mye. Minipekka. Og Gravler, der fikk vi en Gravler, som det heter. Og fikk vi en mega legge her. Det er greit. Skal vi se, vi bare pusher på der. Skal vi det? Ok, vi kjører freeze, vi kjører den. Kom igjen nå. Vi får i hvert fall ned tårnet, forhåpentligvis, hvis vi klarer og ta ned. Ja da, vi klarte det. Veldig bra. Da var vakyren også nede. Da er spørsmålet. Minipekka. Ok, Minipekka der. Vi må ta og bare kjøre den der. Så setter vi freeze på den. Det fikk vi ikke lov til, du da. Kom med da. Å nei. Ok, vi må egentlig bare ta ut den der, fordi den er overpowered. Så må vi sette ut den der. Der kommer Minipekka. Det er ikke så veldig bra, men vi får litt damage, vi får ikke all verden damage. Det gjorde vi ikke. Han er veldig glad i den gravlen sin. Men det er greit. Han kommer nesten å få ned tårnet mitt. Jeg vil se. Skal vi bare få noe og ta bort tingetang der. Han kommer til sannsynligvis til å sette ut i Gravler. Og der kommer han, ja. Det var det jeg regnet med. Det kom ikke som en sjokk. Da fikk han ned tårnet mitt. Her fikk han ned tårnet mitt. Jadda, jadda. Ok, vi bare prøver på der. Vi må sette is og flamme. Ja, han gikk rett inn i tårnet, han. Eller rett inn der. Kom igjen nå. Ikke. Ok. Han er veldig glad i sin der. Setter vi den ut der. Der kommer Minipekka. Skal vi se om vi bare klarer å få ut de der bra nok. Kom igjen nå. Nei vel. Nå glemte jeg helt til venstre side, jeg da. Sånn er det som skjer. Ok, vi må tenke litt her. Setter vi den ut der. Setter vi den og den. Oi, dette her kan bli uavgjort. Sånn. Uavgjort ble det. Bra spilt. La oss prøve et annet dekk denne gangen her. Lykke til med hashtag tommel opp. Kamisama spiller vi mot nå. Skal vi se her. Vi fikk uavgjort sist runde, så det er spørsmålet. Gjør jeg det bra denne her, eller gjør vi det ikke bra? Det er et veldig godt spørsmål, men la oss garde denne her kjempen med så klart de. Ok, kjører han freeze. Skal vi sjekke vi kan gjøre klar den der. Ok, vi kjører bare bak der, slik. Nå må, oi, trykk, ups, det var jo veldig dårlig plassert. Men det er greit. Det var veldig dårlig plassert, du skal si, på den måten. Så er ikke vi klare å bare gjøre slik. Du får ned tårnet, ja da, det gjorde vi. Han kjører en tornado der. Hvorfor gjorde han egentlig det? Ikke spør meg hvorfor han eller hun gjorde det. Men vi setter ut en push på høyre side. Slik. Og da kommer så klart den der. Og så kommer den. Ok, da kjører vi en slik der. Og så setter vi den der. Nei, det funket ikke helt som det skulle. Kom igjen. Oi, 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 dette er ikke bra. Åh, jeg trodde det er dischargen. Nei. Åh. Åh. Og jeg klarer virkelig, jeg synes det er vanskelig med det. Jeg må bare, jeg trodde at jeg klarte dischargen med en sånn der, det klarte jeg ikke så klart. Ok, vi får bare pushe, på her. Han kommer sannsynligvis til å legge ut ny igjen. Så la oss bare pushe på her med Barbari der. Slik. Og så legger vi den ut der. Og så må vi være veldig kjappe ut med den der. Sånn der. Bam, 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 bam. Veldig bra. Får vi ut den der, så er jeg fornøyd. Sånn. Bare sette ut litt ting og tang her. Oi, oi, oi. Dette her kan gå veldig dårlig. Kom igjen. Ikke kjørt. Åh da. Der, så må vi bare sette den der. Åja, han liker den der. Sånn seriøs liksom, sånn bokstavet talt. La oss bare, vi må bare få han. Jeg vil se. Den er der nede, veldig bra for min del. Dette her er ikke så bra fordi han pusha på venstre side, han er smart. Men vi... Det er vel så mye han får lagt ut på en gang da. Se her, jeg skjønner ikke det der. Altså... Han setter jo ut speil og gude vet hva han har. Han har veldig mye. Skal vi se, vi må bare få ut damage på den der. Kom igjen, sånn. Da var den ute, da er jeg fornøyd. Da kan vi da ta og bare plassere den ut, slik, bare for at jeg kommer fram. Ok, kommer han ut med den? Ja, det gjorde han. Skal vi se, vi bare klarer å gjøre slik, Så er jeg fornøyd. Det blir uavgjort nok i gang, ser det ut som. 2 uavgjorter. 2 uavgjorter. Så det var ganske bra spilt. Jeg klarte å holde meg. Jeg holdt på nesten å tape der. Men sånn kan det gå. Men jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen. Eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Jeg sa i forrige episode at Pixelmon kommer ut snart. Jeg må bare fikse litt og få det i gang før jeg kan begynne å legge ut en Pixelmon-video. Men ellers, ha en fortsatt fin tirsdag, så snakkes vi. Ha det bra.